Reportasjen presenteres av Gymgrossisten Butikk Oslo, kostimport.no og tommynutrition.com. Du i militæret, og, eller ikke, du studerer, ja, du kan fortelle om det. Nei, jeg har vært i førstegangstjenesten. Jeg dimitterte i juni. Men så hadde jeg ikke bestemt meg for å stille i det hele tatt før tidligst neste år. Jeg hadde følt liksom at nå har jeg vært forsvaret, og kanskje jeg har lyst til å fortsette forsvaret, så da det ikke tid for å bli med bodyfitness igjen. Men så bare stakk jeg innom på en rask helgeperm innom toppform, og så traff jeg på Kim, og så spurte jeg om jeg skulle stille. Jeg bare, nei, selvfølgelig skal jeg ikke stille nå. Og så bare, hvorfor ikke det? Det ser bra ut, og så videre. Og så liksom vekket han noe i meg, da. Så til dimisjonen, da, som gikk, tok 3 uker, så bestemte jeg meg for, nei, vet du hva, nå skal jeg faen meg prøve igjen. Så ble det en formsjekk, og så sa Kenneth, selvfølgelig skal du stille, og så bare, ja, da skal jeg stille igjen, da. Så sånn ble det. Hvordan er det, altså, hvordan føles det å på en måte stille nå som det egentlig ikke var planen, da? Føler du deg klar? Ja. Det er jo ikke lenge igjen. Nei, det er jo ikke det. Men jeg har holdt formen veldig bra siden jeg stilte sist. Jeg gikk jo rett fra scenen og rett inn i forsvaret, og så rett på scenen igjen, egentlig. Så jeg har holdt formen ganske bra, og både gått litt ned i beina og opp i overkroppen, så jeg egentlig møttes på midten med tanke på styrken og svakheten mine. Så jeg kunne sikkert ha vært enda litt vassere i overkroppen, men det får bli neste gang. Men det er gøy å bare stille igjen. Jeg har aldri stilt på høsten før, så det er jo gøy å prøve det, da. Og kjæresten din stiller for 24 fitness, og du får toppform. Ja, ser jeg. Så hvorfor stiller du ikke på samme sted? Det er vel egentlig bare jeg har alltid stilt for toppform, og han har alltid stilt for 24 fitness. Så det er ikke noe grunn til å bytte klubb, sånn sett. Det er, hva skal jeg si, vi er sammen om veldig mye, men dere kan være sammen om alt. Det er greit å ha sine egne ting også. Therese skal stille i Body Fitness, og du i Classic Bodybuilding. Det stemmer. Og du har jo stilt før, du. Ja, dette er tredje år jeg stiller. Når startet du? Jeg startet i 2011. Da debuterte jeg i NM. Da ble det ikke noen finaleplass. Da var jeg litt sent ut med diet, og så holdt jeg meg på dieten til året etter, og da gikk det mye bedre. Mm. Og hvordan tror du det går nå? Hvilken plass fikk du sist? Sist ble det sølv i NM. I år så har jeg jobbet veldig mye med svakhetene mine. Jeg har gått opp betraktelig i muskelmasse siden i fjor, så jeg føler at jeg har gjort en jobb der. Og så har jeg prøvd å hakke vassere i formen enn i fjor også. Litt lavere på fett, litt hardere. Og gjør en god opptreden på scenen samtidig. Får vi se, da. Er det lov å spørre hvordan dere møtte hverandre? Var det bak scenen eller noe sånt? Nei, det var det faktisk ikke. Vi er tidligere kollegaer, faktisk. Jeg tok over stafettpinnen fra Therese når hun sa opp jobben som personlig trener på et helsestudio på Nesodden. Da jobbet hun i resepsjonen videre, og da begynte jeg som personlig trener der, da. Så traff vi hverandre. Jobber du fortsatt som personlig trener? Ja, jeg jobber fulltid som personlig trener på Nesodden. Hvordan er det å ha en sånn tøffing som er i forsvaret? Det er egentlig helt topp. Jeg kunne ikke tenkt meg kvinnfolk som ikke har bein i nesa. Må tørre å si fra og vet hva de vil. Hvis ikke så blir det for soft. Hvem av dere får best plassering i NM? Nei, vi satte på lik plassering, begge to, kan vi ikke si det sånn. Førsteplass? Ja, vi gjør vårt beste. Gjør vi. Nå jobber du som vekter? Ja, jeg jobber i G4S i operativ avdeling, så det blir alt fra eventer til parkeringsplasser til byggeplasser, rett og slett. Så det er bare en sånn midlertidig jobb til jeg finner ut av hva jeg egentlig skal bli når jeg blir stor.
Så som sagt så har jeg jo jobbet som personlig trener. Kan jo ta det igjen, eller så mulig jeg begynner på skole igjen. Jeg litt usikker, men tilbake til forsvaret, det tror jeg dessverre det ikke blir nå. I og med at det var en ganske hype da jeg var inne, og så kom jeg ikke meg inn, rett inn videre etter forsvarstjenesten. Men hadde jeg gjort det, så hadde jeg ikke sittet her, for sånn. Så det var egentlig ganske hellig uøl, egentlig. Hvor lenge det igjen til NM nå? Det Stavanger på dere først? Kun jeg skal til Stavanger. Da vi skal bare være med å støtte og se på. Så det ikke, da det til en uke til Stavanger, og tre uker til NM? Ja, det ønsker jeg sånn at det. Da ønsker vi dere lykke til, og håper at begge får samme plassering. Takk for det.